Ærede dirigenter, kjære landsmøte. Nordmenn gjennomførte i 2019 nesten 10 millioner dagsturer til Sverige for å handle billig snus og øl, kjøtt, flesk og ost. Kjøtt og ost er de vanligste varene å grensehandle i Sverige. Over 2/3 av grensehandlere handler kjøtt, og nesten 30% handler vanligvis ost. Veksten i grensehandelen med mat- og drikkeprodukter som har høye avgifter i Norge har eksplodert, og den er drevet av det høye avgiftsnivået i Norge. Grensehandelen med dagligvarer har store konsekvenser for vekst og verdiskapning, for matprodusenter, næringsmiddelindustrien og dagligvarehandelen. Trygve Magnus Slagsvold Vedum, Emil Enger Mehl og Jan Bøhler, hør etter. Hvor mange flere bønder hadde vi hatt i Norge om de 10 millioner dagsturene hadde gått til en norsk dagligvarerbutikk heller enn til Strømstad, Tøksfors og Charlottenberg? Siden grensa ble stengt og grensehandelen opphørte i mars i 2020, er det produksjon og salg av mat og drikke i Norge som har eksplodert. Dagligvarehandelen har økt omsetningen med 30 milliarder, og salget fra Vinmonopolet økte med 40% i 2020. Samtidig har statens avgiftsinntekter fra alkohol, brus, godteri og tobakk økt med 6 milliarder kroner i 2020. Dersom avgiften på sjokolade- og sukkervarer og alkoholfrie drikkevarer fjernes helt, og avgiften på alkohol og tobakk halveres, anslår beregninger fra NHO i 2020. Dette vil føre til 3000 nye sysselsatte i næringsmiddelindustrien og 4800 nye sysselsatte i detaljhandelen. 24% av bedriftene i matindustrien sier at de vil øke bemanningen hvis avgiften fjernes eller kuttes. Jonas Gahr Støre, Anette Trettebergstuen og Nils Kristen Sandtrøen, hør etter. Hvor mange flere arbeidsplasser hadde vi hatt i Norge om vi senket avgiften og lot vanlige folk ta 10 millioner flere turer til nærbutikken sin, heller enn til Charlottenberg, Tøksfors og Svinesund? Grensehandelen tilsvarer 26 000 bilturer per dag. Det betyr at bilkjøringen på grensehandelen i 2019 stod for rett over 50 000 tonn CO2-utslipp. Utslippet er like store som utslippet fra all personbiltrafikk i Oslo i 2 måneder. Une Bastholm, Lann-Marie Berg og Arild Hermstad, hør etter. Kan dere fjerne de unødvendige, urettferdige bomma i Oslo hvis vi kutter avgifter og sparer 10 millioner bilturer og 50 000 tonn CO2 i året? FRP har kuttet skatter og avgifter med 34 milliarder, og i statsbudsjettet for 2020 fikk vi gjennomslag for betydelig kutt i grensehandelsavgiften. Men gjennomslag, tall og statistikker... FRP, vi ber stortingsgruppa fortsette kampen i revidert nasjonalbudsjett. Nå er det norske matvareprodusenter sin tur. Nå er det den norske arbeideren sin tur. Nå er det norsk næringsliv sin tur. Nå er det den norske folk sin tur til lavere skatter, avgifter og offentlig inngrep. Takk.